Kom inn. Var det du som ringte og trengte hjelp til et gulv? Nei. Kan ikke ha vært meg. Parkett, det er akkurat sånn vi har hjemme. Det her, det er jo laminat. Det merker du bare du tråkker på det. Det er jo mye mer robust. Jeg er helt sikker på at det er parkett, men hvis det skulle ha vært laminat, hadde det i hvert fall vært det fineste laminatet jeg hadde sett. Jaha. Hei, skål! Skål, Kristian. Gratulerer med deg. Du, Kristian, hva slags gulv er det du egentlig har? Hva slags gulv det er? Det er laminat. Vet du hva? Det aner jeg ikke om jeg kan sjekke. Vent litt. Du, er det Sintef, byggforsk? Det ser ut som det har vært en skikkelig bra fest her, da. Ja, det tror jeg. Det har gått hardt utover gulvet. Det ser ut som du kan bli nødt til å bytte det. Bytte gulv? Men vi kan ta en tur opp i laboratoriene og se hvordan vi tester noen av de viktigste egenskapene. Ja, her har vi gulvlaboratoriet. Så her kan vi vise litt av forskjellene på parkett og laminat. Parkett er gulv laget av ekte tre, mens et laminatgulv er plater av fibermateriale med laminert overflate som skal etterligne for eksempel tre. Og vi kan jo begynne med en av de viktigste egenskapene for gulv, og det er overflatehardhet. Hvorfor er det viktig? Altså, det er jo evnen til å tåle konsentrert trykk fra en spiss sko, fra noe du slipper ned på gulvet, eller om du tråkker på noe som ligger på gulvet. Ja, hva er dette for noe da? Det er en maskin som presser en 10 mm kule ned i overflata, og så måler den samtidig hvor stort varig inntrykken det blir. Hva viser resultatet? Her fikk vi en overflatehardhet på 47 megapascal. Mot noe over 70 på laminatet. Ja. Hva betyr det? Ja, selv om dette her er eik, en hard tresort, så har den vesentlig lavere overflatehardhet og vil ikke tåle disse belastningene fullt så godt. Så laminat er altså best hvis du skal ha mange damer med høyhælte sko hjemme? Ja, det kan du si. Det er nok en viss forskjell på parkett og laminat når det gjelder hvilken temperatur vi føler at gulvet har. Hvordan da? Materialene har forskjellige emner til å lede bort varme. Vi kan prøve å legge handa på begge prøvene, og så kan vi etterpå bruke termokamera og se om vi klarer å måle noen temperaturforskjell. Ja, vi ser at avtrykket på laminaten forsvinner litt fortere enn på treverket. Hva betyr det? Det ledes varmen bort litt raskere. Betyr det at det kan være kaldere å ligge på et laminatgulv enn parkett? Ja, å ligge på det skal jeg ikke si, men raske berøringer ser ut til å være en forskjell. Ja, du må bare ta telefonen. Ok, takk. Ja, hallo. Hei du. Ekstraordinært møte i borettslaget om husbråk. Slutt av bråk! Hold kjeft! Så nå skal vi se på lydtekniske egenskapene til parkett og laminat. Og først skal vi se på det vi kaller trommelyd. Ja, nå har vi testet laminatet og parketten. Hva kan du si om hvordan lyden har vært i dette rommet her nå? I det rommet her så er det ikke noe klar forskjell på lydnivå. Så det er samme altså hvis man hadde gått med sko på laminatet og parketten? Ja, vi måler ikke noen klar forskjell på laminat og parkett. Men hva med det under? Ja, det kan vi jo gå og se. Nå
Nå har vi altså testet hvordan lyden slår ned til naboen. Hva kan du si om resultatet her da? Heller ikke der det noen klar forskjell på parkett og laminat. Ja, var det noen annen form for slitasje utenom dansinga I går? Utenom dansinga? Her har vi en av de egenskapene hvor det klart forskjell på parkett og laminat. Hva slags maskin dette her? Det en maskin som måler ripefasthet, altså evnen til å motstå riping. Vi legger på en prøve som roterer sakte. Ned på prøven så hviler en diamantspiss, Oi. Og på den spissen så legger vi forskjellig kraft. Og så ser vi hvor stor kraft som skal til. Før vi får ripe I overflaten. Så laminat best for å unngå riper hvis man for eksempel drar en stol eller sofaen over gulvet? Ja, den vil tåle mer. Vi har nå gjort 4 tester. Laminat kommer ut som det hardeste gulvet. Laminat vil også føles kaldest. Mens det ingen forskjeller på parkett og laminat når det kommer til lyd. Men parkett, det tåler mindre riper. Så da det bare opp til deg å velge, ja. Men jeg tror ikke jeg kan garantere at noen av dem tåler de festene dine. Til syvende og sist det jo hva man skal bruke gulvet til, og hva man liker, som gjelder. Hallo! Ny fest I helgen? Her? Ja, hvorfor ikke?